Ja, hei igjen. Her kommer det en liten snutt til. Det er også fortsatt kombinatorikk, altså antall kombinasjoner innenfor et visst antall smaker, for eksempel. Her er det litt mer utfordrende fordi vi skal finne altså kombinasjoner av tre innenfor et gitt antall. Hvis vi nå tegner opp igjen disse geometriske figurene våre, ja, stjerne og hjerte er kanskje ikke geometriske figurer. Ja, det er jo en viss symmetri i det i hvert fall. Utfordringen nå blir at nå skal vi ikke tenke bare to sammen, men vi skal tenke tre sammen. Det betyr at vi tenker oss at disse to kan kombineres med den og den. Det gir oss altså 1, 2, 3 kombinasjoner med 3 i. Så må vi hoppe over eller videre, fordi at denne, det må jo ikke nødvendigvis være denne og denne. Det kan også være denne og denne. Det betyr at denne og denne har også 1, 2 kombinasjoner som vi må plusse på. Så hopper vi videre. Da går vi til disse to og ser på dem. Disse to har 1, 2. Men denne trekanten og stjerna kan også være en kombinasjon. Og de har bare 1 som da er med hjerte i tillegg. Så hopper vi videre. Da er det disse to som kan være i kombinasjon. Disse to kan kombineres med 1. Og til slutt så har vi disse to som er en kombinasjon. Vi får da svaret ved å plusse sammen alle disse under her. 3 pluss 2 er 5, pluss 2 er 7, 8, 9, 10. Ja, her var det vist litt surrete skrevet. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kombinasjoner. Det finnes også en annen måte å se dette her på. Det er egentlig et høyere nivå enn barneskolen. Vi snakker nå om ungdomsskolestoff. Når vi har 5 forskjellige, så kan vi sette opp dette her på følgende måte. Vi kan skrive 5 over 3. Det betyr 3 innenfor 5, sånn som vi snakker om her nå. Dette betyr igjen at vi kan sette opp 5-eren her som noe vi kaller for fakultet. Dette går jeg ikke inn på nå, for dette er bare for spesielt interesserte. 5 fakultet delt på 3 fakultet ganger 2 fakultet. Dette igjen kan vi skrive ut som 5 ganger 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1. Det er definisjonen av fakultet, at du kan skrive det ut sånn i nedadgående rekkefølge eller stigende rekkefølge, når du har det der utropstegnet her som betyr, eller leses fakultet da, i matematisk sammenheng. Dette er da delt på 3 fakultet, som er 3 ganger 2 ganger 1. Og så ser vi at det er 2 fakultet her også, som er da 2 ganger 1. Da ser vi ut ifra brøklæren som vi kan ifra før, at disse to leddene her er like. De kan dermed strykes og erstattes med 1. Fordi vi vet jo fra brøk tidligere, to deler er det samme som 1. Og da kan vi si at vi ganger med 1 her da, eller egentlig kan vi si at det fjernes helt også. Da står vi igjen med følgende. Skal vi se, bare gjøre denne litt mindre. Da står vi igjen med følgende. Vi står med 5 ganger 4 ganger 3 delt på 3 ganger 2 ganger 1. Når vi regner ut dette her, så får vi 5 ganger 4 er 20, 20 ganger 3 er 60. Og her nede er vi 3 ganger 2 er 6 ganger 1 er 6. 60 delt på 6 er 10. Så vi ser, vi får samme svar. Det funker å telle seg fram, men når det blir veldig store summer, sånn som 20-30 forskjellige smaker for eksempel på is, så blir det mye mer komplisert, og da er det også sånn at denne skrivemåten her, 5 over 3, er mer aktuell. Men vi kommer ikke inn på så vanskelig stoff nå på 7. trinn, så det her er mer litt fram i tid.